Clear. Hei, hei. Hei, hei. Skal vi fortsette nå? Hei. Jeg heter Magne. Jeg jobber som produktsjef I Volvo Norge. Jeg heter Even, jobber som regionsjef I Volvo Norge. Og dette Pitboss, som demobil nummer 5 for Volvo Norge etter lansering av FH5. Men dette en FH16 750 6x4 tandemtrekkvogn. 340 akselavstand, helluft, gruvetak, 24 cm kortere enn vanlig daghytte. Lakkert I original lanseringsfarge på FH16 750 som heter Wild Thistle Pearl. Bygget hos Nomec I Stryn med innebygd grill, barbord, lydanlegg utvendig og innvendig og full omtrekning av interiør. Her da, så har vi jo innebygget 6-brenners Webbergrill bak sideskjørt på venstre side. Som vi spesialbestilte fra USA. Nei, det alt fra hamburger etter kun følelser. Kun entrecô og nei da. Ja, alt som passer seg. Siden slutten av mai så har vi kjørt nesten 14 000 kilometer rundt I Norge på arrangementer og treff. Det som kult med bilen nå at I prinsippet så det bare noen få bolter her, så den klar til å dra trailer og dra inn penger hvis skulle gjort det, men det ikke det vi bruker den til nå, da. Men om vi skal selge den videre en gang senere, da. Så den fullt brukbar. Spoileren jo en fin gimmick, og det mange som henger seg opp I den, men den har jo også en funksjon. Så det jo ikke bare en spoiler, det også uttrekkbart serveringsbord. På 2,5 meter. Så den rigget for full fest. Så har vi et lite flammeshow oppe her, da. Som vi kjører I gang, som vi synes litt kul. Det fire eksosrør, der de to ytterste koblet på motoren med vanlig eksos, og så har du de to innerste rørene, som flammekastere, som koblet på industriflaske med propan, med syklusstyring, med pulsstyring på flammeblåsingen. Mange tror jo at dette høyttaleranlegget, men det jo kjøleskapet vårt. Og så har du høyttaleriggen her. Det fire kombi-høyttalere som vanntette for utendørsbruk. Integrert med lys som følger musikken. Så senere I kveld så blir det et lite lysshow på både foran og bak bilen. Og så har du supersingel bakhjul fra Goodyear. Med 17-toms bred aluminiumsfelg fra BPV Hofstad og Goodyear Marathon 4,95-45-22,5. Og det registrert for gatebruk I Norge, og det ganske spesielt. Det ganske spesielt, da. Den også full load-indeks, så du kan kjøre lovlig fulle last og alt med disse dekka her. Da. Så det kult. Kanskje ikke så lett å legge snøkjeder på, da, men det får vi ta den gang. Og så har du jo bakskjermene som håndlaget I Stryn av Nomec, kallet I amerikansk stil. Så de bygget fra scratch til denne bilen. Stolene originale FH16 skinnstoler med oransje detaljer, men alt annet inne I førerhuset trukket om. Så vi har trukket om tak og sidevegger I svart alcantara, og skinn og vinyl på gulv. Byttet ut og oppgradert lydanlegget med ekstra subwoofer og ekstra høyttalere og bygde en ny lysrekk I taket og bakvegg og I gulv. Det jo, den jo også utstyrt med park cooling, originalt fra fabrikk, så om du skal på turné med den bilen her eller jobbe med den senere, da, så det jo kjølig og fint I hytta og bra boforhold og sånne ting. Så det jo en fullt brukbar bil til alle formål, egentlig. Så har vi lavere leppe som ettermontert for å få en lavere front. Vi har montert slett plate under sideruta og lakkert opp kallet sidelinjene på bilen og fulgt de foran for å senke på en måte ruteopplevelsen. Hvordan bilen ser ut, at den ser lavere ut sammen med gruvetaket. Og så har vi valgt å ta reklameskilt limt på solskjermen for å også få det lavere ned. Takrinna den spesiallaget hos Nomec,
Og så har vi 5 stykk 9-tom Strands Siberia-lys på taket med halo-funksjon. Det jo kommet nye lamper med oransje eller gul bakvegg, så de skal byttes nå for å følge opp stilen og tema med oransje på resten av bilen. Kommer til å passe perfekt. Og så har vi har også oransje grillbelysning, så det montert inn LED-strips bak den nye Waterfall-grillen. Og også langs chassis på hele undersiden av bilen. Så på kvelden så lyser den skikkelig, skikkelig bra. Bilen også utstyrt med tandem akselløft, generasjon 2 VDS og Smart Boost på FH16, som kom i 2019. Det her jo teknologi som veldig bra til bruken. Hvis du skulle bruke den som en konvensjonell lastebil, altså den jo som sagt tidligere perfekt til å bruke på veien i yrkestransport. Og bare du tar av spoileren og hiver på en trailer, så det perfekte verktøy for fjellheim eller kjøring på motorvei eller hva som helst med toppkomfort, boforhold og kjørekomfort. Og vi har jo allerede kjørt nesten 14 000 kilometer i Norge med den, og vi skal bruke den ut år i år, og så skal vi bruke den gjennom 2022, og så skal vi selge den på høsten 2022. Da blir det en kundesolgt bil, og før vi selger den, da kommer vi til å bygge den om med hydraulikk, full kombi-hydraulikk i bakskapene, sånn at den da kan brukes som hydraulikk-brekkvogn. I tillegg så det også adaptive LED-kjørelys på den, så den skyggelegger motgående trafikk, så du kan se vilt og annet, andre hindringer i grøfter og sånt. Det også originalt Volvo Spes. Så det bra greier. Og en ting som også praktisk på utstillingsbiler som dette, jo integrert blindsonekamera også i foten. Og der har vi også en ny kameramodul med 6 ekstra kamerainnganger nå. Og vi har av erfaring så det veldig greit å utstyre disse bilene med et par ekstra kamera, for det så mye mennesker som trekker rundt den når vi ute og kjører, både på vanlig gate og på tilstelninger, at det greit å få blikk rundt bilen når du skal begynne å kjøre, så det ikke skjer noen ulykker. Ja, dette jo et samarbeidsprosjekt med mange aktører i bransjen, så dette jo en demobil som Volvo Norge eier og skal benytte ut 2022. Men det også en bil som mange andre aktører i bransjen, som Nomec, BPV Hofstad, Morek, Goodyear, MP Truck Design og Weber Norge og flere aktører har vært med å samarbeide om for å få til å bli en realitet.